Hei, jeg heter Jan Frode. Det er jeg som eier banken vi ser i bakgrunnen. Og det gjør du også. For alle vi som bor i Midt-Norge, vi er medeiere i Sparebank 1 SMN. Og fordi vi eier banken sammen, så går også en stor andel av overskuddet tilbake til lokalsamfunnet. Som i fjor, da vi øremerket 100 millioner kroner til en nødvendig koronadugnad for lag og foreninger. Vi kaller det for samfunnsutbytte, og jeg innrømmer det gjerne. Det gjør meg stolt. Og fordi du er en av oss, så vil vi nå ha dine innspill til hvordan vi skal investere dette samfunnsutbyttet. Er det til frivilligheten? Er det til innovasjon? Er det til bærekraft? Eller er det noe helt annet som du brenner for? Din mening er viktig for oss, for sammen skal vi utvikle Midt-Norge til å bli et enda bedre sted å bo.